Hva med tangeretid til Krispik? Den godeste på rakken. Nei, kom ned, Robin, på midten. Nå får vi bare vinke med flagg og heie. Og der kommer faktisk verdens omvikste mann. Här kommer Martin Prokop och Jan Tomomek ifra Tjeckia. Det var galt. Uansett, här kommer han. Han har hoppet 30 meter Prokop och...